Gymbros podcast har nå inngått et samarbeid med Gymgrossisten, som har Norges kanskje største utvalg av både treningsprodukter og høykvalitetskosttilskudd. Med koden Gymbros får du 15% rabatt på ordinarie pris på hele sortimentet. Altså, du får 15% rabatt på ordinarie pris om du bruker koden Gymbros når du sjekker ut hos gymgrossisten.no. Da har jeg med meg Jakob Reiso. Yes, hyggelig. Vi skulle egentlig tatt en prat i går, men du slet litt med, du åkte tog og grei fra Gjerdemoen. Yes, du vet, jeg fra Bergen, så du kommer ha meg unnskyldt. Alt som rundt Oslo, Tønsberg, det Drammen, for meg alt bare, alt Oslo. Sånn at jeg tenkte det bare var en kjapp, ja, det jo rett i nærheten, det går jo kjapt det, men det tok jo gjerne en to timer å komme seg hit. Ja. Ja, det ble jo litt rot i, med premieutdeling. Du fikk først andre plass. Ja, stemmer. Og så ble du degradert til? En sjette. Hvordan føltes det? For jeg kunne godt se deg på andre plassen. Jo, takk for det. Takk for det. Det gikk så fort. Jeg rakk meg ikke prosessere andre plassen en gang. Men jeg tenker det er en god ting at de gikk tilbake og gjør det for liksom de rette plassene sin skyld. Ja. Og de som faktisk skulle ha de ordentlige plassene. Så jeg, liksom, ja, det var det rette å gjøre, vil jeg si. Ja, det er bedre at det skjer direkte enn at du hadde fått greie på det en uke i ettertiden. Nei, liksom. Det går ikke det. Så det er bare de i hvert fall de gjør opp for det, tenker jeg. Så det tenker jeg er viktig uansett. Ja. Men overall så er jeg veldig fornøyd med det jeg leverer på scenen, uansett om det er en andre eller mer kjente. Det, ja. Jeg har sett litt på Instagram, jeg er ikke sikker jeg har lest riktig, men heiv du deg på litt sånn i siste lite? Ja, kinda. Jeg begynte litt sent da, det skal jeg ærlig si. Jeg begynte ikke sånn ordentlig prep før i sånn januar, typ. Og da var jeg ganske mange kilo over senevekst, for å si det sånn. Ja. Men du, er du junior fortsatt? Nei, jeg er 26. I wish. Ja. Det var gøy det. Hvor lenge har du trent? Jeg har trent i 10 år nå. Stilte første gang i? 2022 var første gang. 2022. Så det var en Grand Prix-sesongen, det var første gangen. Og nå var du også med i Fit Pairs. Det var du vel også i høstet, som jeg ikke husker helt feil? Nei, det var ikke. Det var noe på Sandefjord. Ja, det var Sandefjord. Ja, stemmer. Det er litt kult at det er noen som blir med der da. Ja, det er veldig gøy. Veldig gøy å teste ut en ny klasse, det er det. Og så er det veldig gøy fordi at dette kunne gjøre sammen med damen, som også konkurrerer i bikini fitness. Men dette her var noe som vi kunne virkelig gjøre sammen, for da skal vi opptre på scenen sammen, øve på poseringer. Nei, det var veldig gøy. Hvordan har denne preppen vært med tidligere prepper da? Har du gjort noe annerledes, eller kjørt samme opplegg som du alltid har kjørt? Ja, denne preppen så har jeg hatt coach da for første gang, gjennom hele greien. Du har ikke hatt coach tidligere? Nei, før har jeg bare coach meg selv. Åja. Og så var det å overlate ansvaret til noen annen da? Det var egentlig veldig deilig egentlig. Var det? Kjempedigg egentlig. Og bare la det... Ja, det har egentlig gått smertefritt det. Det var ikke sånn vanskelig å på en måte ikke... At du på en måte gjøre som noen annen sier da, at du hadde ingen, eller hadde du noe, snakket dere sammen om hva som var best å gjøre, eller var det coachet som bare styrte alt? Nei, jeg overlot egentlig alt til han egentlig, der. Og jeg synes det har vært veldig deilig, for da slipper jeg å tenke og sånt, og han bare ordner alt. Og i hvert fall når det kommer til prep og sånn, så er det en mindset når man liksom, da må du på en måte legge fra deg det med fleksibilitet og alt sånt uansett, og da kom, og så siden jeg begynte så bare sent på preppen også, da går du veldig fort inn i den her nå er det aggressivt, nå må du pushe hardt. Ja. Så det er liksom ikke rom for noe fleksibilitet eller sånn uansett, og du kommer fort inn i den modusen der liksom, all mat er godt uansett. Sånn at, uansett hva jeg fikk servert og hva han sa jeg skulle spise sånn her, så gikk det helt fint. Ja. Men det er veldig bra egentlig, fordi at jeg tenkte sånn, første sesongen coachet jeg meg selv, lærte veldig masse, og så tenkte jeg andre sesongen, nå har jeg lyst til en ny sesong, for nå har jeg lyst til å på en måte rette opp igjen det jeg på en måte har lært, og prøve å bruke det jeg har lært, og så nå tenkte jeg sånn, ok, skal jeg lære noe mer nå, så er jeg nødt til å ha noen som kan mye mer enn meg, og se om jeg kan lære noe av det, og
Og så rett og slett bare legge fra meg alt ansvar og tøyler og alt sånt, så se hva de gjør. Ja. Det tror jeg er veldig smart, det å på en måte innrømme for seg selv at man kan ikke alt. Det er alltid, det er alltid nye ting man kan lære seg. Yes, 100%. Og bare det å faktisk prøve noe annet, ikke sant? Yeah. Var det stor forskjell på hvordan opplegget ble nå, mot så som du har gjort alene tidligere? Ja, både og egentlig. På en måte? Jeg vil si at Peak Week var ganske mye annerledes enn det jeg har vært vant til før. Måltidsstruktur og sånt har vært mye annerledes. Jeg har jo, altså, min filosofi sånn i bunn og grunn er jo, altså utenom fitness, det er jo at du skal kunne ha en fleksibel livsstil. Du skal kunne kose deg samtidig som gode resultater. Men når du er på en måte en fitnessutøver, så må du på en måte legge fra deg den. Og det måtte du legge fra, men det er enda litt mer enn jeg har nå. Jeg har vært vant til å kjøre sånn If It Fits Your Macros type. Du har gjort det på prep? Altså? Jeg har gjort det på prep, men selvfølgelig, det kommer til et punkt der du bare må spise clean mat og holde det til clean mat. Det er bare plass til clean mat, sant? Men han var veldig strikt på sånn, men det må være fordelt ut fra 5 måltid, dim, sant? Men det har fungert veldig bra, egentlig. Ja. Mens jeg, når jeg har gjort det selv, så har jeg liksom vært sånn, om jeg har bare 10 den ene dagen, så sa jeg, ja, men da sparer jeg alt det siste måltidet, sånn at det bare går opp makromessig. Ja. Eller at jeg slår sammen. Men det funker det jo, du kom i form på det også. Ja da, og jeg slår sammen 2 måltid og sånn, men det var ikke noe option noen, liksom, noe av det. Det skal være 5 måltid, det skal, skal være sånn og sånn. Var det vanskeligere, synes du? Nei, var du mer sulten sånn typ på kvelden når du skulle gå og legge deg, at du liksom... Jeg trodde det i starten at jeg kom til, for det jeg har gjort før er jo at hvis jeg kjenner at jeg, å, nå er jeg ikke sulten nå, men da sparer jeg til kveld, sånn at jeg har mer mat på kveld, men nå når jeg er coach, så måtte jeg fordele det likt, men det har fungert veldig bra egentlig, jeg har holdt egentlig sulten stabil og sånt. Ja, fått sove greit og... Ja, men... en veldig stor faktor til at det har gått så bra denne preppen er rett og slett fordi at damen min, hun er ganske flink på det med å legge vekk alt matfokus og sånt. Og jeg har vært veldig matfokusert tidligere prepper og sånt, liksom gått inn på Instagram, snakket om mat, sett på hva jeg skal lage senere og sånt, sånne ting. Mens denne preppen så har vi på en måte lagt fra oss det, og det kan man ikke gjøre, så faktisk har vi gjort det egentlig enklest mulig på denne preppen. Sitter ikke og ser på matprogrammet på TV? Nei, det er ikke. Så hvis du går inn på den her Instagram Explore-pagen min nå, ja, så er det ingen mat der. Det er helt sykt. Det har fungert dritbra. Ja. Sånn at når jeg liksom har gått inn i liksom sluttfasen og sånt, så er det liksom, det har ikke vært noe spesielt jeg har savnet sånn egentlig. Nettopp fordi at jeg har ikke tenkt på noe spesielt eller sånt. Det har liksom bare vært... Preppen har vært fokusert, fokuset liksom. Har du hatt noen cheat-days da, eller cheat-meals? Nei. Ingenting? Ingenting. Faen, vet du hva? Jeg skjønner ikke dere som greier det, ass. For jeg personlig, var jo hver eneste gang jeg har stilt, ja, hver lørdag, det er liksom all out. Jeg skjønner. Eller all in. Men, så all krebs til dere som faktisk greier det, ass. Jo, men, jeg vet ikke. Jeg tror det bare at jeg har ikke så... Ikke på preppen, så da er jeg så jævlig sulten på progresjon og fremgang. Jeg vet ikke, jeg er mer sulten på at jeg ser vekten droppe, og at jeg ser bodyfatten og fremgang der, at jeg sånn... Da orker ikke jeg en sånn reset, på en måte. Jeg orker ikke ta den. Hva fyser du mest på nå, da? Hva sa du? Hva fyser du mest på nå? Nå? Alt? Ja, egentlig. Eller du har vel spist en del nå allerede, kanskje? Faktisk, jeg spiste en liten salat og en liten bolle i sted. Men jeg kjenner meg selv såpass godt, noe jeg har lært fra tidligere år, at jeg har egentlig bare lyst til å ha noe. Jeg har egentlig bare lyst til å føle meg støft, egentlig. Nettopp. Sånn at... Og jeg skal selvfølgelig spise senere, sånn, så det er ikke vits at jeg går rundt og snakker hele dagen nå. For det, ja, jeg skal spise senere, men... Jeg kommer ikke til å få dekket det behovet, uansett hvor mye jeg spiser noe uansett, så jeg tenker at det... Nei, det er noen med det du sier der, at så lenge du bare får spise deg mett, så er det egentlig det samme hva du spiser, det er liksom havregryn eller whatever. Ja, så på rommet nå i sted, så spiste jeg et salatodel, liksom. Ja, exakt. Bare for noe, og jeg er kjempehappy med det. For jeg vet at hvis jeg ikke har litt tøyler, da går det bananas, for det har jeg gjort før. Ja. Ikke sant. Fremtidsmål, hva ser du for deg i fremtiden? Er det fortsatt mensfysik, eller har du lyst til å gå opp noen klasser til classic bodybuilding, classic fysik, noe sånt? Ja, jeg har jo da
vil jeg si en ganske typisk mensfysikkramme. Så jeg vil nok holde meg i mensfysikk, ja. Men målet er fortsatt å gi mensfysikk og gjøre det best mulig der. Jeg tror jeg liker veldig godt å konkurrere, det er så målet. Blir det noen flere konkurranser nå? For det, så som jeg har kjent, så er topp 6 er jo kvalifisert til EM. Ja. Hiver du deg på der, eller? Nei, det gjør jeg ikke. Så du er ferdig nå for Susanne? Nå er jeg ferdig, yes. Nå jeg har egentlig, altså, jeg har aldri kjørt en sånn ordentlig reverse diet, og nå er jeg veldig gir på det med å gå og kjøre med planlagt det og sånn. Så nå er jeg klar for liksom, for nå skal vi gjøre det skikkelig. For veldig ofte når jeg har gått av scenen, så er jeg bare bananas, gått helt hem. Og jeg har alltid hatt det mindsetet med at nei, men det her går fint, jeg går og koser meg nå, for jeg kan jo bare kutte senere, det går helt fint, jeg kan bare kutte. Men jeg gjør jo ikke det, sant? Og jeg gjør jo aldri det heller. Og, men nå har jeg heller mindsetet med at nei, det går ikke det. Jeg kan ikke bare kutte senere, hvis jeg skal fortsatt konkurrere, da går jo ikke det. En livsstilsklient eller en livsstilsperson som skal gjøre dette i de lange, da kan du det. Men hvis du er en utøver og skal gjøre det best mulig fra konkurranse til konkurranse, da må du på en måte holde ting litt under kontroll og variabler og sånt. Så du skal rett og slett bli mer seriøs også hvertfall, tiden mellom konkurranse? Ja, i hvert fall innledningsvis i hvert fall. Problemet har ikke vært nødvendigvis at om en måned eller om to måneder. Problemet er egentlig, egentlig den første måneden etter konkurranse. Skjønner. At det er gjerne første, det som skjedde i andre konkurranse, det er det jeg går opp sånn gjerne 12-15 kilo på første måneden. Og så hopper jeg tilbake på en seiersbulk og sånt. Men da er du allerede på en måte over 15 kilo, så det er ikke et godt startpunkt å starte en ordentlig. Så det er mye bedre hvis jeg da på en måte hadde startet mye bedre, ikke gått så veldig mye opp i starten, og så kan jeg heller tilpasse meg og tillate meg mer fleksibilitet etter hvert som vi går inn i off-season. Det kommer jo senere. Så jeg setter meg lyst på pizza nå, så det kommer senere. Det går helt fint. Men vil jeg si at du også skal prøve å holde en bedre off-season form? Ja, utenfor. Ja, ja. For da blir jo også neste prep, vil jo bli enklere. Mye lettere. Oi, det blir det. For du kan, du har fortsatt litt å gå på formen, du kan fortsatt bli skarpere. Ja, 100%. Så, og det tror jeg hadde gjort veldig mye på fysikken din, altså. Ja, det tror jeg også. For jeg har jo veldig sånn, det er noen steder du ser at der henger det veldig mye fett. Det er ikke så veldig sånn jevnt fordelt. Ja, ikke sant. I hvert fall rundt midjepartiet, der må jeg bli veldig skarp, veldig skarp. Ja. Sånn at det tror jeg også hadde gjort mye veldig bra. Sånn med tanke på, da hadde du jo da coach som hjelpte med kosthold, hadde du også hjelpen deg også med trening noenting? Blir det noen forandringer i treningen? Du, det har jeg ikke snakket meg om, men ja, han har hjulpet meg med trening også. Jeg vet ikke hva planen videre med treningen, men han har jo tatt seg av treningen. Store forandringer, eller er det noen veldig store forandringer som har blitt gjort mot hvordan du trente tidligere, eller? Ja, oppsettet er ganske annerledes, egentlig. Det er mye mer volum enn jeg selv er vant med. Ok. Det er det. Men sånn øvelsesvalg og sånt er ganske enig på. Men det er ganske sånn, kall det ny forskning og sånt, veldig sånn apparat og biomekanisk rett, og du skal treffe de muskler fra de riktige vinkler og sånt, så jeg er veldig enig og innom sånt. Kult. Og du jobber selv som coach, ikke sant? Ja, stemmer. Online coach? Ja, stemmer. På fulltid, eller? Ja, på fulltid. Det gjør jeg. Så det er veldig gøy. Akkurat det med å snakke med Kristoffer Bjørndal da i Sandefjord angående det å just overlate ansvaret til noen annen. Han har også hatt coach nå for første gangen. Og han sa det var så deilig å slippe å... For selv så blir det at man overanalyserer allting hele tiden, ikke sant? Ja, 100%. Mens nå da så kunne han bare slappe av, og jeg regner med at du føler litt det samme. Ja, 100%. Så sykt da. Fordi at det å, i hvert fall når du bryr deg veldig mye om sporten, sånn, så blir det på en måte fulltidsjobben din det også. Så er det veldig digg å ta av den avlastningen. For jeg har jo veldig mye ansvar selv på businessfronten nå, med coachingen. Ikke sant. Og da kan jeg heller fokusere mer på det. Og så mindre det er når det går mer av seg selv. Og da kan jeg heller nyte og kose meg med sporten og sånt, i stedet for. Ja. Så det fungerer veldig bra. Men det som er så veldig sånn, det motsiller veldig. Fordi at på sosiale medier, der er jo filosofien min at for kundene mine også, det er det med fleksibilitet. Du kan få knallgode resultater, selv om du går ut og drikker i ny og ned, selv om du skal på ferie, selv om du vil spise god mat og sånt. Og det har jeg alltid preachet og sånt. Men
det fungerer ikke når du en ute, altså det har vært veldig sånn yes, du kan komme i form og sånt, og spise god mat, bare pass på å telle makroene og kaloriene dine, ha balans og sånt, og så kommer jeg her og bare, jeg spiser knusklint og veldig strikt på dieten, veldig lite mat, veldig mye cardio, og så er jeg utover liksom, så det har vært litt sånn balansegang der og går. Ja, jeg ser det. Neste konkurranse, har du satt deg noen mål, eller? Nei, nå er det først og fremst å gjøre en god off-season, og så tar vi det egentlig derfra. Det er å gjøre litt hva coachen sier også. Spennende. Jeg tenker at neste gang så blir det når vi er klare, rett og slett, egentlig. Ja. Gjøre de forbedringer som trengs å gjøre, så... Ja. Og så bare det å føle at man faktisk har rukket å gjøre noen forbedringer før, ja, før man går på scenen. Ja, ikke minst. For denne preppen, altså jeg fikk jo denne coachen sånn, vi begynte en uke, og så sa jeg, du, by the way, jeg tenker å hive meg på en konkurranse og sånt, klar, rekker vi det og sånt. Men denne gangen så skal jeg, ok, nå... Planlegger litt bedre. Ja, nå hopper vi på når vi har, ser vi er liksom klart. Ja. Nå er det mer sånn, det kan gå, vi ser hva vi klarer å få til ut av dette. Ja. Jeg gleder meg å se hva... hva resultatet blir neste gang. Jo, for det. Tusen hjertelig takk for praten. Jo, selv takk. Og nytt resten av dagen. Takk for det, det skal jeg gjøre. Og jeg vil bare si tusen takk for å få lov til å være med. Det er veldig gøy for en gang skyld. Jeg har vært på en del podcaster før, men det er første gangen jeg er på en podcast som jeg aktivt hører på selv. Så det blir veldig weird egentlig å se tilbake på. For jeg hører jo på å være Jim Rose episode. Det er jo min... ukentlig cardio entertainment. Det gleder meg å høre. Tusen takk for praten. Jo, selv takk.